Da sier vi god kveld og ønsker velkommen til en ny utgave av Kveldsmagasinet her på Kanal 1. Og du har ikke skrudd på feil kanal, for selv om omgivelsen litt annerledes enn fra sist, så betyr det at vi har byttet ut stolene her og fast på at det litt grønne planter, slik at det blir litt penere omgivelser. Vi er også med oss en gjest i kveld. Han heter Hans-Petter Angell Olsen, og det vi skal ta oss og prate om litt senere i programmet er nemlig høstens store TV-aksjon på NRK, nemlig den som går stabelen den 14. november. Og som dere sikkert ser, så er det en flott plakat her. Pengene fra årets TV-aksjon går uavkortet.